Bø har tre hardingfeler i kommunevåpnet sitt. Ser en på utviklingen av fiolinen i Italia, så er det mange likskaper mellom Cremona, der mye av arbeidet med utviklingen av den moderne fiolinen fanns da, og Bø. Bø er på mange vis hardingfelas Cremona. Nå kjører vi over Bøelva, som er kjent for elveperlemuslingene. I dag heter denne arten elvemusling og har kommet på den offisielle rødlista. Felemakerne i Bøbygda visste å bruke lokale ressurser, og perlemor fra innsida skal på disse muslingene pryder de fleste haringfelene fra Bø. Oppe i lia på høyre sida av Bøelva, lenger oppe enn dekkan ser, men der ligger Helland, og det er fødestaden til den største felemakerslekta. Helland Steinkjundalen-slekta avla hele 14 aktive felemakere. Og felemakeren Erik Jonsen Helland blir hedret som far til den moderne haringfela. De tidlige haringfelene var små og gav mindre sterk lyd enn disse større konsertinstrumentene som ble fort populære etter at Erik Jonsen Helland laget sine første eksemplar, noe etter 1860. Felebygginga og utviklinga av den lokale og folkelige musikken og dansen er enestående i og rundt Bø. Instrumentbyggertradisjonen og speltradisjonen er i godt hevd i bygda, mellom annet gjennom Norsk Hardingfelesenter. Ved senteret arbeider i dag en ung felemaker, Ottar Kaasa, som bærer denne sterke tradisjonen videre. I dette landskapet vaks Møllerguten, eller Torgeir Augonsson, opp. Mølleren ble etter hvert et musikalsk ikon, kjent både i Norge og utlandet, og ikke minst var det Ole Bull som sørgde for å få fram dette musikalske geniet.